skal kunne drømme om alt. Alt. Så må du sende på SMS som etter får tak i. Nå som batteriet har gått. Står til. Bra, står bra til. Forløpig. Ja. Nå er jeg på 17 kilometer. Ja. Det går fint. Vi har det bra. Sende litt på bloggen nå. Hils hjem. Hils hjem. Første mann gikk av og pisset nå. Andre mann.